God dag. Ja. Ja. Skeptisk? Nei da. Tipp hvor lang tid du bruker på å score tre ganger på rad. Tre på rad? Med samme vetebolle? Nærmest gjettet tid vinner. Tid starter nå, valgt tid. Ser du det? Noe jeg skal score på. Ah. Ah. En ting er oppgave, må det bli litt sånn gåtefullt. For det er gåtefullt, det der. Nei. La meg være i fred, jeg må tenke litt. Ett minutt, ja. Ett minutt og ti sekunder. Ikke skrem meg! En. Nei! Der, to. En. Tre. Det var to. Ja! Klarte du det? At det er kjempebra! Faen, nå fikk jeg så jævlig selvtillit. Hvor lang tid brukte jeg? Nei, tida går. Hæ? Hæ? Det er samme vetebolle. Samme vetebolle, ja. Tida går. Stopp tiden! Jeg skjønner ikke. Men på rad, da. Har du scoret tre på rad? Nei! Tre ganger på rad. Nå har du én. Null. En. To. Tre. Stoppa i tida. Bolle i øyet. Nå var jeg dum, ikke sant? Trodde jeg var lur. Så var jeg dum. Du kan ikke dømme deg for hardt. Da gikk døra feil vei. Jeg er ikke så aller verst på å kaste ting, altså. Nei. Den streken der står det ingenting om. Og her må man stå og kaste. Jeg er fornøyd når jeg får til når jeg skjønner greier. Jeg gir meg selv to minutter. To minutter. Shit! Hva har jeg gjort? Jeg er helt gal! Sånn, det var én. Så det var to ganger. Da skal jeg bare klare det én gang til. Ikke sant? Og da kan jeg slappe litt av. Nå har jeg jo da halvt minutt, da. Cirka. Kanskje du kan hente den når jeg kaster? Da må jeg gjøre noe. Da prøver vi. Der, sånn. Jeg mener at det gikk ganske tett på to minutter. Men det får jeg ikke vite før. Jeg får ikke noe svar av deg nå. Nei, nei, nei. Nei. Tida går. Takk. Flott. Å, Martha! Kom igjen! Høy på tida, Olli. Fem sekunder siden jeg har gått to minutter. Tida er ute. Tida går. Ja. Jeg får legge meg litt på sofaen. Skal dere holde på sånn? Ja, men skal vi stå hele, nå? Det er 7,5 program igjen! Hæ? Skal jeg holde etter 7? Hva er det dere holder på med, da? Jeg tror jeg kan... 7,5 program, det er jo... Jeg har ikke sett maken! Det har du sett for en gjeng! Her men jeg greier jo jeg, jeg er en regelrytter. Ja, det er regelrett hodemist! Det er det der. Herregud, kan jeg bare si noe? Ja. Hva som går opp for meg nå? Nei. At man, jeg blir mobba? Reglene, nei, nei, nei! Mobba. Da man, burde gå opp for deg. Og jeg orker ikke, Kristoffer, hvis du har gjort det. Gjort at han har satt en stige opp til kurven. Vi får se, da. Hva vi Kristoffer... Se, da. Vi kan se, da. Nei, det orker ikke jeg heller. Nei, det orker ikke. Det er greier med meg selv. Mm. Nå går jeg høyt ut. 30 sekunder. Ja, sant. Sånn.
1. Bra jobba. Boom! 2. Så kan jeg henge litt i køret til litt. Bam! 3. Stopp igjen. Og nå blir din oppgave å klikke her og se hele episoden inne på Discovery+. Tiden starter nå! Ja, skal jeg peke på klikkeknappen? Ja, hvor er den? Her? Klikk her. Og nå blir din oppgave å klikke her.